Jeg tror at det som unikt med kriminalromanen I forhold til annen litteratur at det en form for interaktiv opplevelse mellom forfatteren og leseren. Det det at det, I hvert fall I den klassiske who's done it sjangeren så det en form for gåtespill, en form for rebusløp, hvor forfatteren gitt en lisens til å ljuge og til å, om ikke, ikke direkte ljuge, men å manipulere, men innenfor et sånt sett med spilleregler som blir etablert tidlig I boka, og som etablert gjennom sjangeren. Og for meg som forfatter så det noe av det som tiltrekker meg med kriminalromanen nettopp at du kommer så tett på leseren. Altså du vet at hvis du greier å engasjere leseren I å gjette hvem drapsmannen så har du kommet så tett på leseren som det mulig å komme. Altså det vil faktisk prøve å følge din høyre hånd og se hva den gjør. Mens du da, jobben din å gjøre triks med venstre hånd selvfølgelig mens blikket på høyre hånd. Og det leken med kriminalromanen.